Vinteren har herja for fullt på Sørlandet. De fleste nordmenn tar helst bilen opp på fjellet for å svi av penger på alpinanlegg. Det er likevel noen som finner det mer fristende å ta superspeed til Hirtshals for en god gammel harrytur. Det her er ren harrytur. Det er for å handle og kose oss. En 2-3 ganger i løpet av vinteren. Det blir ikke noe mer enn det. For det er nokså avhengig av vær, og det har vært mye storm i vinter, og da vil vi ikke reise. Så det må være ganske stille. Salg- og markedsjef Nina Moland i Color Line forteller at de merker pågang selv om det er vinter, men ikke i like stor grad som i høysesongen. Ja, for det første er det jo litt mindre trafikk selvfølgelig på vinterhalvåret enn det er på høysesong. Men faktisk er det veldig mange som finner det fornuftig å ha frister til å reise til Danmark egentlig gjennom hele året. Her i regionen sør da, så er vi så godt kjent med Danmark at vi tar like godt en tur til Danmark på en byferie, en badeferie eller bare en dagstur, egentlig gjennom hele året. Det er ikke bare billig alkohol og overnatting som folk lar seg friste av. Nina Moland forteller at det ofte er barnefamilier som benytter seg av superspeed for å kunne bruke helgene til å slappe av på feriesenter og badeland. Vi har masse barnefamilier som reiser nå på vinteren på badeferie, men det er klart på sommer så er det enda større volum. Men det er både alle aldersgrupper, både par som reiser kanskje på shopping, en romantisk weekend, og det er barnefamilier som reiser sammen med venner og bruker en helg på et badeferie-feriesenter. Så hvis du er lei av snø og vinter, har Danmark mer å by på enn bare flatt landskap og røde pølser.